Hejsan! Då är vi klar. Väl överstått påske. Gått över tillbaka efter 14 dagars paus eller hur länge det var. Jag har sett fram till det här. Det var en röd vecka. Idag är det torsdag, imorgon är det fredag. Igår höll jag på att lägga ner hela Osteperler. Lite sån coronagrejer där. Sker inte så mycket i min bransch och då blir det lite uppgett. Så disse torsdagene, det är lite sån mentalhygien för mig. Jag kan prata med folk. Ja, det vet jag ju inte då. Men jag hoppas ju bara att det sitter en där ute. Jag känner mig lite som en sån radioprater, heter det då? I en krim för många herrens år sedan på fjernsyn. Fjernsyn, så gammal jag. Som heter nog sån en stämma i natten eller något sånt, hade nattshow på radio. Det utvecklade sig ju så, men det är lite med att sitta och prata till folk där du inte vet om det är någon där ute i så fall vem som är. Men mindre du ger ett litet tegn här då, det går ju ändå att ge. Säg hej eller like eller ett eller annat sånt. Så det, men vi är nog här idag. Jag ser som att det är på torget, en liten fransk landsby. Vi skal til det sydlige Frankrike, vi skal smake på sauemelksoster, vi skal også til Spanien. Vi skal til La Mancha, til Don Quixote sitt land. Men jeg tror at vi skal, ja, kanskje vi skal starte i Spania. Vi har tre oster, vi kan se litt på de her. Jeg ser jo hva som var her, gjør dere det da. Det er Manchego, det ser dere på mønstret. Veldig sånn traditionelt mønster, kanskje lettere å se der. Disse her vinklene, eller sånn, ja. Oi, ødelegger vi hele oppsettet her. Og så har vi, så den er da en Manchego av rå sauemelk, Grand Reserva heter han. Og så her har vi da over Frankrike i helt vest i Pyreneene i Baskeland og Bern, så det heter. Og det her er da Ossau-Iraty Reserve den. Og fin dag, se på det her da, liksom sånn, sånn liker jeg. Og så er vi der, da er vi litt lenger nordøstover i Frankrike. Og den der, altså i Lausanne, i Occitanie, og den heter Soureliette du Fedou. Jeg må nesten ta sats. Sorel betyr sol på oksitansk. Og hvis dere er litt inne i vin, så har dere kanskje drukket vin fra Roussillon Languedoc. Og hvis dere tenker over det, ute i fransken, så Languedoc er lang, betyr språk, og er, altså det og er område, altså det som nå da er Occitanie. Og da blir det oksitanske språket, så det er et språk i Syd-Frankrike, Languedoc, omgjort da til Languedoc. I dag slått sammen til en stor region som heter Occitanie. Og Lausanne, er ikke det det da? Nå må jeg ha på med briller for å se her. Lausanne, ja, er området. Det ligger litt sånn oppover mot Massif Central, det da. Så, og der lager de også sauemelksoster. Så det er jo et område hvor de har en del sau, og også da på La Mancha, Manchego, fra Manchega, sau. Så den er jo temmelig lokal. Disse andre trodde jeg var fra Manesh sau, og så ble jeg plutselig litt usikker, så jeg skal ikke påstå det, at de er det, men Manesh kom i to varianter. Den er definitivt lokal til fransk Baskeland, altså helt best i Pyreneene mot spanske grenser. Og består av to typer, det er den rødhoda og den
svarthauda. Og så er det her to sauraser som melker lite sau, melker ikke mye i utgangspunktet, men de har jo veldig stoffrik melk, slik at du trenger ikke, hvis du trenger 10 liter melk av ku og geit for å yste et kilo ost, du trenger bare 6 liter av sau for å yste tilsvarende mengde. Så det hjelper jo litt. Men altså på den blackhead da, altså svart hoda, tete noir heter det, på fransk, så den ysta 104 liter i snitt da, på 129 dager. Det er under en liter for dag det. Så kan dere som kjenner melkebønder liksom tenke hva prøver de å få ut av en ku da, det blir jo litt forskjellig. Mens den med rødt hode, den ysta 123 liter i snitt på 140 dager. Så den har litt lengre laktasjonsperiode, men snitten blir vel sånn nok om det samme. Så det er ikke mye melk, men de er lokale, så de bruker de rasene som er lokale. Det var en digresjon, og det er verdt å tenke på. Hvorfor er det ingen som lager sauemelksost i Norge av norsk sau, om det er spelsau eller ja, liksom, så, ja, det er vel ei rase i Norge da. Så det er det. Men vi kan jo smake på det her litt sånn, skal vi gjøre sånn? Sånn ja, da har det vært litt bedre. Da har vi med oss ostene, liksom sånn, få fram, flytte litt på den da, og få manchegoen litt i bildet her. Den er jo fast, eller det vil jeg si er hare ost, altså den går jo inn i dette grana-begrepet, altså det du har parmigiano reggiano, grana padano, pecorino, manchego, sprints i Schweiz, og så videre, som er typisk veldig faste ost. Kan du si at den der Ossau-Iraty også er det selv. Kanskje ikke er det vi helt forbinder med det da, i det vanlige. Veldig fast ost, kompakt, noen små sånne boble med er det, den her. Noen små boble, dere ser det. Det er liksom sånn som er her, så det er ikke sånn helt, det er ikke sånn alpeost tettheit i den. Så det, men det er jo greit. Lukta veldig fint. Frisk, fruktig sau, vil jeg sagt. Det her er godt. Litt skarp. Det er fint. Flott melkesød, vet du. Feit. Sauemelk er jo feitmelk. Og så har den litt sånn pepper på slutten. Som svir litt, altså ikke svir, men brenner litt på tunga, litt sånn pepperbrenner, ikke sånn sviing fordi den er gammel eller et eller annet sånn. Smaker fantastisk fint. Manchego er jo veldig tilgjengelig, men dessverre så er mye av det dere får i butikk pasteurisert industriost. Det jeg synes det er vel ikke så spesielt mye om, men det finnes altså ordentlig god ost. Den her er av råmelk, sammen med de to andre. Og så er at de har litt samme skjebne, mange som er pasteurisert, og det er kanskje det som er gjengs i butikk. Den jeg har med meg i dag er av råmelk, så heldigvis. Ellers hadde jeg ikke hatt den med. Så Manchego, fin sånn, altså det er typisk sånn tapas også, du spiser den litt, og du kan godt drikke rødvin til, du kan godt drikke spansk vin. Jeg har vin i dag, rødvin, det er ikke ofte, jeg har vin. Litt spesiell. Den, ser dere det der også? Ja, det er kanskje det er bedre å ta den der. Ikke her, ja. La Bruja de Rosas. Det betyr altså heksa fra Rosas, Vino de Pueblo, byvin. Det kommer fra Madrid. Det er en Madrid, Vinos de Madrid DO. Det synes jeg er litt sånn, kult. Og så er den
litt sånn naturaktig. Den, altså hvis vi, den er ganske lett til spansk vin og ved, men den har litt sånn tobakk, karva, blad og sånne toner i seg, som jeg synes var veldig fascinerende. Mm. Og det passer jo fint med disse ostene som da er forholdsvis små skala, råmelk, har litt sånn sau, ull, fjøs i seg som en sauemelk som skal ha, synes det da. Liksom sånn. Så ja, litt mer Manchego. Men her er jo fin å raspe og gratinere også. Og det. Mm. Det smaker så godt. Det er så fyldig og fin i smaken. Sitter lenge. Mm. Det smaker. Det er jo det som er. Det er ofte med ost at de smaker ikke. Og nordmenn spesielt vil jo helst ikke at ost skal smake. Så, men ok. Vi skal la den diskusjonen ligge. Men det går jo an å bruke den her og raspe over hva dere nå enn skal raspe den over for å gratinere. Det er jo kjempefint. I stedet for ikke alltid å bare bruke for eksempel parmesan og slett ikke bare ferdig reven ost for å si det sånn. Det er riven selv. Du får mye mer igjen for det. Så det. Ja, skal vi hoppe fast forward til det vestlige. De vestlige Pyreneene, altså det helt vest så er det jo det som heter Pays Basque, altså fransk baskerland. Og så har du Béarn som ligger hitta for der. Og Ossau-Iraty er jo, altså Ossau-dalen er en dal, og Iraty er vel kanskje også en dal eller fjellmassiv som da ligger på en måte litt sånn naboer. Og melka og osten kommer jo fra disse områdene her da. Ossau-Iraty kanskje laget i 1000 års tid. Det har drevet på med det en stund. Bøndene der, og som sagt, de har sine saurase, og de putler med det. Og det er små gasjoster, og det er litt mer sånn industrielt fremstilte oster, så du har et spekter. Så det går jo an å passe på da, og sjekke hva slags ost det du kjøper i så fall. Så her er skorpa annerledes, ser dere. Her er litt sånn naturlig, den er nok vaska. Og skrubba, rubba litt, så at den er ikke så blaut som vaska skorpionen er. Så ja, fin og her. Sjøk, det her, jeg synes det er flott det. Hvor det er sånn, det er litt rustikk da. Litt sånn ordentlig, ekte vare. Det er fast den her. Ja. Sånn. Og så, ja, vi kan ta... Det, altså, det går jo an da. Det lukter litt sånn kjeller og sopp og, ja, gammelt. Men smaker vel jo dette. Ja. Så. Mm, ja. Sånn, det er jo allerede sånn faste oster. Den her er faktisk fastere enn Manchego. Sånn. Ganske tørr. Med en nydelig smak. Ja. Veldig klare smørtoner. Det smaker... Ja. Litt sånn salt, godt saltet smør. Du kjenner i mye større grad enn på Manchegoen at den osten her er saltet. Det er sånn, litt sånn pikant salt. Det gjør jo at du vil ha mer. Mm. Mm.
fungerte veldig bra. Det der. Ja. Ah. Du har den på en måte den samme litt sånn feite munnfylld i den osten her. Så du har det som var forskjellen på den, på disse to, det er at den franske, altså Ossau-Iraty, er i dette tilfellet ganske markert saltere, men den er ikke sånn salt at du synes det er ubehagelig. Det er bare litt sånn pirrande salt, som gjør at du vil ha litt mer. Det blir på en måte som å spise litt sånn spekkmat, da. Ikke nødvendigvis disse oversalta skinkene du får, men som er litt sånn raffinerte, liksom sånn, og akkurat nok salta, sånn at du vil ha mer. Det er jo smart, da. Den har litt mer gar i seg. Altså litt mer fjøs. Så hvis ikke du synes det er det helt store, jeg synes jo det er flott. Men den er litt mer typete enn Manchego, som er på en måte litt mer sånn rundere, balansert og veldig god. Ja. Sånn. Soureliette du Fedou. Den har sånn fin stempel på seg. Alle oster får det. Alle oster som går ut fra det meieriet der blir testet før de går ut. Hver eneste en. Så er en som får spist litt ost. Så. Nei. Jeg sa at denne her var fast og de andre var harde. Det skorpa i alle fall veldig. Ja, det var ikke så. Det var bare skorpa som var ekstrem. Han! Ja! Må vi skjere bort den. Ja. Det måtte du tygge. Du må ikke ha god duft av skorpa. Det var litt sånn. Mjukere. Altså, jeg sier halvfast, fast og hard. Den her er litt mellom halvfast og fast. Veldig behagelig. Rund, fyller godt. Hatt disse her på et ostebord. Da kan dere jo ha rødvin til. Det fungerer selv. Godt kan drikke hvitvin. Tørr hvitvin. Alt fra sånn sær til. Nei, det ble for langt om det. Jeg hadde beveget meg ned til litt nærmere området. Heller hatt en hvit Bordeaux, da. Hvis ikke du vil være så lokal at du har noe fra det området som du kommer fra, så Loser eller Rosio-Languedoc, ikke det heter? Jo. Der er det jo mye god vin, relativt billig vin, sånn, i forhold til kvaliteten. Så det kan jo være et godt forslag. Jeg synes denne fungerte godt til alle tre. Det må jeg si. Ah. Men jeg er altså litt sånn over middels glad i sauemelksoster, og synes det er litt sånn leit at det er så lite av i Norge. Altså, du har Rockford, og det har stort sett Ossau-Iraty, og det finnes en del andre. Jeg har hatt her før Breda Mor fra Korsika, så de finnes, men det er, jeg skulle gjerne hatt noe litt mjuke sauemelksoster, for de finnes. De finnes der ute. Det finnes i det sydlige Frankrike, ikke annet. Så. Og så synes jeg kanskje at en eller annen nordmann burde tatt opp tråden og begynne, eller tatt opp utfordringer, og begynne å kultivere sauene sine til å melke de, og lage fantastiske
osta. Det synes jeg. At noen kan gjøre. Så, Ja. Her er skal vi se, Anvei. Det er så hyggelig, ja. Anvei Sandvik på Eidehandel på Kvaløya, eller Tromsø, så hun ser det. Ja. Vi er det trause. Veldig hyggelig. Jeg skulle jo tro at du hadde ost da, men det hadde ikke du da, men det er greit. Det er flott at du synes at min beskrivelse er fin. At du da får lyst på ost, at du formelig kjenner smaken. Så det er veldig bra. En dag skal jeg innom Eidehandel. Men vi må jo få under alt det her koronagreiene som vi har. Så det. Ok. Det var det. Da har vi holdt på en god 20 minutter, så det er kanskje på tide å avslutte det. Vi har smakt altså sauemelksoster. Gå ut hvis ikke du har ost. Gå ut og få tak i litt sauemelksoster og kos deg med det. Det er fantastisk mye. Den sauemelksosten som du virkelig får i dag, er jo selvsagt at dere får. Det er jo so. Men det er mye annet godt. Altså. Det er altså Manchego, pecorino er også en sauemelksost, men er av og til fryktelig salt, så der skal du være litt sånn forsiktig. Og så se om du finner noe sånn Ossau-Iraty eller den type da. Så kan du smake det fram. Og Manchego Grand Reserva, den er da av råmelk, eller så se etter Artisano, den er alltid av råmelk. Sånn uansett hvor ung eller gammel den måtte være. Så den Soureliette du Fedou er nok vanskelig å få tak i. Jeg har min fra Marcheri i Oslo, der jeg har kjøpt alle ostene for øvrig i dag. Det varierer litt her og der, hvor jeg handlet. Så det var det. Neste torsdag, jeg skal ha en smaking på onsdag for nye ystere, eller sånn potensielt folk som kan tenke seg å starte ysting, så jeg skal ha de samme ostene på torsdag. Jeg vet ikke hvilke oster det blir enda, men det skal jeg gi beskjed om. Det blir tre forskjellige, for det blir jo et poeng da, å beskrive litt sånn forskjellighet i disse ostene overfor de som kanskje skal begynne å yste. Så det blir veldig spennende, det gleder jeg meg til. Så da blir det de ostene, så skal jeg få vite det litt sånn over helgen, når jeg har fått bestemt meg for hva det blir, så skal jeg si fra om det. Men det blir jo sannsynligvis oster som det er rimelig greit å få tak. Så, og så etter der igjen, det var godt mulig at jeg skal prøve å få tak i den nye osten fra Bo, som er da en røkt fjelltopp. Jeg må innrømme at jeg stiller meg en god porsjon skepsis til røkt ost. Hva smakte røkt cheddar, så det er ikke det, men det er liksom ikke helt min greie. Men den er blitt veldig godt mottatt. Det var vel en tilfeldighet at den kom til verden, men sånn er det jo av og til. Så da har vi på sånn lagt planer for både ei og to viker, så kan dere forberede dere på det da. Liksom sånn. Men så til dess, takk for i dag. Ha en flott torsdagskveld. Vi har det. God helg. Det snødde litt i Oslo. Ikke så glad i det, men det ble ikke så mye. Håper ikke det blir mer. Nå vil jeg ha ordentlig vår. Jeg vet at det er mye verre på Vestlandet, så det er så. Og så håper jeg jo liksom denne koronaen gir seg, eller så kan vi la til det fullstendig her. Ja, det er litt sånn lei. Så, men vi slutter med noe hyggelig. Det var kjekt å se deg. Jaha, det var jo Bo på, inn på her. Så hyggelig da. Ja, så det takk for å ha. Du, så det. Ja, nei, men kos dere da. Finn på noe hyggelig. Ja, liksom sånn, hold humøret oppe. Og bruk munnbind hvis dere må det. Ja. Og liksom, så det er et krav. Oslo er det et krav. Så det gjør vi. Så det er blitt en vanlig. Ha det så godt!